Du hører nå en podcast fra NRK P3. NRK.no/podcast. Radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonen stedet. På P3. Du hører på radioresepsjonen. Vikaren har allerede dummet seg ut med å ikke skjønne at jeg skal begynne å snakke ned for et signal fra Tore Sagen, som her i studio. Ja, tusen takk for det. Jeg prøvde å vinke, men du var så sykelig opptatt med å lese tilbakemeldingen fra lytterne allerede, før du har sagt det, Tor. Nei, vet du hva? Jeg gjorde faktisk, jeg prøvde å Undisclosed, som denne sangen Desires, som denne sangen av Muse, en ny single, heter. Mm. Så var jeg litt usikker på hva det betydde. Så jeg prøvde å google det, og jeg føler at Undisclosed er en sånn som et norsk band ville, liksom, det et kult ord. Undisclosed Affairs ville nok hette Norge, gjetter jeg på. Ja. Jeg synes det et litt for langt ord, så jeg ble også liksom, fant ut hva det betydde? Ikke foreløpig. Hvis du kjenner våre lyttere rett, og det tror jeg ikke du gjør, så vil du få ganske mange entydige svar på det i løpet av neste låt. Ja, men det er mange som lurer på hvorfor jeg er her. Ja, hvorfor er du her? Det er fordi jeg er på praksis. Ja, rett. Nei, Steinar, han sitter vel hjemme, tror han hører på nå. Han er svineinfluensa. Ja, han sier i hvert fall det. Han følte seg noe ruskete i halsen i går under sending, og annonserte allerede da at han mest sannsynlig kommer til å bli borte dagen etter. Og vi fikk jo vite da fra mellomledelsen at da er det ikke hans ansvar å skaffe en vikar. Det må vi gjøre selv. Er det vanlig å si at i morgen blir han nok syk? Er ikke det? Ja, det mener jeg. Jeg tror han hadde lyst på en liten ferie. Jeg tror det er det som ligger bak. Han har nok fått et nytt spill eller to som han sitter hjemme og... Jeg vet at han har kjøpt Modern Warfare, dette nye spillet som har fått fantastiske kritikker, og det er ikke noe grunn til å ikke ta en uke da, hvis du har litt rusket hals. Nei, jeg ser det. Ta ikke noen sjanser, som du sier. Jeg synes ikke man skal gjøre det. Og så er det viktig, Bård, nå skal vi begynne å fortelle hva som skal skje i sendingen. Har du noe oversikt der? Ja, jeg har fått en såkalt kjøreplan, hvor det står at vi skal... Det er mange bra sanger, absolutt. Det vil jeg si, men det er noen dårlige også, men det kan vi ta etter hvert. Og så skal vi... Det er jo... Ja, det lurer på, er det supertirsdag, eller bare steiner? Ja, det er supertirsdag. Det bestemmer jeg, og det kommer jeg ikke til å bestemme enda. Det er veldig, veldig forvirrende. Vi har alltid litt nytt, og da kommer dere på stedet, ja, det sier vi fjerde midten med en gang. Ja vel, men da bestemmer jeg at det får vi se etter hvert. Ja, jeg synes det er en ryddig måte å løste på. Ja, og så er det fun facts. Det er det. Det er det alltid på tirsdag. Ja, da må man jo be lytterne om å sende inn fun facts, for det hele programmet er basert på at lytterne sender inn noe. Hvis ikke de sender inn noe, Tore, kan du si hvordan de skal gjøre det? Ja, det er, gjør det på den enkle måten at du skriver... Hva er det du skriver? Dette pleier alltid sånn. Steiner pleier å gjøre det. Ja. Nå sitter vi fint i det. Nå sitter jeg nede og smiler. Jeg gjetter på RR, eller er det resepsjonen? Nei, du kan bruke RR både på mail og på SMS. Men så må du ha et opphold, og så skriver du det du ønsker å formidle. Ja, først, hvis på mobil for eksempel, så skriver du i meldingsfeltet bare RR, og så et lite mellomrom, og så skriver du en fun fact. Og så sender du dette til 1987. Ja, sånn var det. Og så det tror du det er det samme du gjør på med mail. Du sender ikke til 1987. Nei, da bare trykker du send. Og RR blir da på en måte adressen da. Ja, for det var sånn, Bård, at i sommer så fikk vi klager fra Reiseradion, så fikk inn mye snusk og dritt på sin SMS-inbox. Ja. Og da valgte de til slutt å kapitulere etter lang tidskamp, og ga oss RR-mailadressen, som de hadde da eid i mange, mange år. Så det er litt ære for oss. Ja, det er veldig bra da. Mm. Men, Når... Sikkert er vi ikke prøv på det, så kanskje vi får noe. Jeg glemmer at den spalten, det vil jeg si. Ja, spalten er helt konge. Ja, det pleier jeg å si også. Ikke sant? Når tenker du å bestemme at om det skal være supertirsdag eller ikke? Hvor lenge vil du vente med det? Nei, jeg tror nok, det skjer ikke team 1 i hvert fall. Okay, det skjer ikke team 1, så dere kan bare glemme det, konsentrere dere om det dere skal. Og så får vi vite time 2. Det er veldig, veldig uvant, altså. Du har åpenbart jobbet i showbiz i mange år, som vet å holde tilskueren på pinnebenken. Ja. Ja, jeg har gjort det. Det er en måte å tease på, rett og slett. Radioresepsjonen. Du hører på Radioresepsjonen med vikar Bård Tufte Johansen, og selvfølgelig veldig friske Bjarte og Tore. Tusen takk for det. Hei til deg. Det som skal skje nå, det er ikke noe tvil at det er hva har skjedd de siste 24 timene. Det er helt riktig. Det er tradisjon, tro. Tradisjon, tro, det er noe vi har drevet med i radioresepsjonen siden tidenes morgen. Ja, kanskje en av mine favoritter. Ja, da er det kos. Ja, det er det, for det er liksom, da utleverer vi oss selv. Vi har jo sagt mange ganger at dette er på en måte våre sosiale medieralternativ. Altså alle Twitter, Facebook og så videre, hvor man forteller hva som skjer akkurat nå. Det er kjempespennende. Og så styrer du litt hvem som begynner og så videre. Ja,
Hva synes dere? Nei, jeg har ikke noen mening om det. Det må du bestemme. Selvsagt. Ja, nei, altså, hadde jeg visst jeg skulle være vikar, så hadde jeg selvfølgelig gjort noe veldig spennende de siste 24 timene. Det det som så bittert. Jeg fikk greie på dette her ganske sent i går. Ja. Men jeg sitter noen ganger bare og ser på TV og spiser tunfisksalat, og ikke noe mer spennende enn det, og det greit nok det. Ja, men du gjør dette hver dag. Ja. Men hvis jeg har den en dagen, så vil jeg selvfølgelig gjort noe spesielt. Jeg så et mord, for eksempel. Ja. Jeg har integrert en innvandrer. Et eller annet sånn spesielt. Det sikkert mange som hører på som tenker at det Bård, du har sikkert brukt sånn, du bruker sikkert sånn 20-30 000 kroner hver dag på bare sånne gøye ting, for du har så masse penger og sånne ting. Ja. Det ikke så langt under sannheten av til det. Nei, hva gjorde jeg? Skal vi begynne med fra klokka 12? Ja, det litt sånn valgfritt. Jeg pleier å trekke ut det aller viktigste jeg gjorde i går, og så utbrudde jeg det så lenge som mulig, for vi har ganske mye stendig du må fylle. Ja, jeg skjønner. Da begynner jeg med klokka 12, for da spiste jeg lunsj. Ja vel, hva spiste du? Ja, det var litt spesielt, for da det ble så dyrt den lunsjen. Yes. Og så reagerte litt på det. Og da det lov å klage på prisen, eller er det Steiner pleier å klage på prisen? Jeg tenker på her i NRK. Ja, eller i radioresepsjonen. Han klager på det meste han ikke fornøyd med. Ja, så det sånn at de som jobber i messe, de pleier ofte å klage på at han tar så mye på brettet sitt. Det ofte det han får høre. Han pleier også å gjemme skinke under salaten, slik at han betaler den i vekt, i løsvekt, framfor å betale for en og en skinkebit. For du veier salaten her i NRK, og det ganske fiffig grep. Jeg tror derfor han ikke klager så mye på maten. Men får litt tjukke folk oftere kommentarer på sånn, og jaså? Ja, skal du spise godt? Ja. Tror du får det, at det mer sånn charmerende ting? Ja, det tror jeg. Jeg tror han kompenserer ved å ta... Altså, han vil jo gjerne spise innmari mye, for han jo tjukkere enn oss andre. Ja. Derfor tar han enormt mye salat. For da kan man liksom ikke kommentere, hvorfor han tjukke spiser kjempe mye salat, men ikke noe annet. Ja, det er lurt, ja. Det er litt fiffig grep. Men hvor var vi? Jo, klokka 12. Nei, den lunsjen, den var hyggelig. Den var ute på byen, og så var den veldig dyr. Og da fant vi ut at fordi jeg hadde bestilt to ramløsa. Og vet du hvor mye en ramløs har kostet? Nei. 38 kroner per stykk. Yes. Så det var også 70... Er ikke det mye? Det kjempe... Nå var jeg en gammel mann. Jeg synes jeg var dyrt. Ja, det er dyrt. Ja, jeg reagerte på prisen. Mm. Oi. Jaså. Kulsyre er dyr her i byen. Som jeg sa at, ikke for noe... er jo ikke salter heller, sånn som i farisen. Så du tar det jo bare for vann og kulsyre. Men da får jo sikkert du kommentarer tilbake. Sånn, ja, men du, Bård, du har råd til dette her. Ja, tror du ikke hvis, når du klager på prisen? Ja, jeg tror de tenkte at det prøvde å være morsom. Ja, ok, ja, ikke sant. Og det problemet. Men hva spiste du til? Drakk du bare? Ja, en skampi-salat og noe kjøtt ved siden av. Så både skampi og kjøtt? Ja. Surf and turf, ja. Rett og slett. Jeg satt sammen med en surf and turf. Du ble altså håndlaget surf and turf. Ja. Men det som var litt artig på kvelden var at jeg har flyttet en nytt hus. Yes, gratulerer. Takk. Og der arvet jeg en sånn prosjektor. Du arvet og følte meg, litt sånn som skjedde med i din leilighet. Ja, jeg prøvde leilighet hos avveget. Og den satt ned igjen, og det er ofte dårlig tegn. Den kan du få, og jeg vet at det ikke er top-notch. Og den gikk i stykket ganske mye engang. Og så fikk jeg den tilbake fra service. Og da skulle jeg se på Mad Men, som jeg har fått i presang av dere to. Ja! Det er som pokker, det må ha vært ikke i 40-årsdagen. Det var i 40-årsdagen min, så det var litt artig. Ja. Men det som var ikke så artig var at når jeg koblet inn, da første gang jeg brukte den, det var via stedanlegg og sånn. Mm. Åh, det er perfekt bilde. Begynner vignetten kommer, og det var sånn banking og knirking og masse musikk og sånn. Så begynte de å prate. Og så lyden var, du kunne ikke høre lyden, men alt lyden rundt. Jeg hadde koblet noe feil bak der, så det var bare sånn, it's not a dangerous box, you creature. Boom, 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 lyder og musikk. Ja, men du hadde sikkert i 5-1, og så hadde du ikke senterhøytaler eller noe sånt. Jeg har ikke peiling, så det var kjempenetur. Ja, jeg skjønner. Men fikk du fiksa det, eller er det sånn som ringer folk? Ja, og det var så sent. Og så prøvde jeg, og så ble all lyden borte. Skjønner. Ja, men du skulle sikkert bare stilt på menyen på filmen at du skulle stilt den inn på stereo, så hadde du sikkert fått i begge de to høytalene. Fin stereo enda, god gamle stereo. Nei, kanskje ikke de gjør det. Jeg føler at det noe nytt som har kommet noen år. Jeg i hvert fall, presangen deres hørte jeg på, men en halv episode bare kontentum og musikk og banking og telefon. Du gikk en halv episode? Ja, for mens jeg prøvde å rigge da, vet du. Jeg må jo ha på episoden for å liksom se. Selvsagt. Så, ja. Var du sint? Blir du teknosint, sånn som Steiner blir? Han blir jo eitrandes når noe ikke fungerer. Han blir eitrandes. Nei, jeg kan bli... Men på en måte så visste jeg at det var et risiko. Prosjektoren skal inn der. Mm. Det verre når det noe som sånn, dette skal jo fungere. Ja, ikke sant. Ikke sant? Her var det. Her var jeg liksom på bortebane. Mm. Men jeg var jo veldig fornøyd når liksom, det er her bildet. Det er musikk. Ja. Her bankes det på døra, telefonen ringer. Trrr. Så var pratingen sånn. Du skjønner. Ja, jeg ser den, ja.
Skal jeg fortelle litt om hva jeg har gjort i løpet av de siste 24 timene? Det, nei, jeg synes vi skal ta Bjarte. Det jeg som bestemmer. Ja, okay. Så det har jeg lyst til å være... Nei, Tore, kom igjen. Nei, du! Jeg kan fortelle så mye som at det skjedde noe ganske dramatisk. Da jeg kom hjem i går, etter å ha trent, selvfølgelig, så skulle jeg da ta denne velfortjente dusjen, som man gjerne tar etter en treningsøkt. Hva trener du? Den skjer på. Vekter, forskjellig en upersonlig trener, ga meg et treningsprogram, hvor jeg trener forskjellige typer muskelgrupper og så videre, ja. Og jeg stoler på at hun har gjort det riktig, så jeg gidder ikke å legge noe mer ut om det. Nei. Men i hvert fall, så kom jeg hjem og skulle dusje, og tror du ikke at det ikke er vann i leiligheten? Og så viser det seg at det ikke vann i hele gården, og jeg ringer til vann- og avløpsetaten og viser at det ikke vann på hele østkanten. Nei! Og det en skikkelig friskus av en saksbehandler hos vann- og avløpsetaten, som kaller meg for Sagen. Gjentatte ganger for Sagen. Nei, sa Sagen, hvordan, hva er problemet? Sier jeg, det ikke noe vann i leiligheten min. Jøssenavn, det var dumt å høre. Men du skal høre, det har gått en vannledning på Carl Berner. Det ikke noe å gjøre med, det kommer tilbake om en halvtimmes tid. Men da må du bare la det renne litt, for det gule kommer gult vann først. Ja. Og det gjorde jeg da. Og så dusja jeg. Det sånn signalgult, de sender noe gult vann ut først, sånn at du skal vite at nå kommer snart det... Ja, det virker ikke så veldig signalaktig, det virker mer skittaktig. Hvorfor er det sånn, tro? Ja, det ikke godt. Jeg tenker at det kanskje at de tar røret, og så når de skal koble det sammen, så er det så tunge at de sleper langs jorden før de kobler det sammen, og så må jorda liksom ut gjennom kranene til folk. Jeg vet, jeg frykter at det jevnt sig med snør og sikkel og gule ting i de røra utgangspunktet. Når ikke vann der, så kommer bare det gule. Ja. Mens når vannet kommer, så liksom blandes det ut. Så det litt ekkelt. Ja, det faktisk litt ekkelt. Ja. Det litt artig, for jeg var på nett i går kveld, og da sto det 10.000 uten vann i Oslo. Yes. Og så tenkte jeg, så jeg klikker på den, så tenkte jeg, jeg har jo vann. Ja, det, den saken interessant for meg? Nei, det ikke det, vet du. Den sikte, tar jo sikte på å treffe de 10.000, ikke sant, som skal lese om det. Du, men du er jo sånn, vil du være blind eller døv, ikke sant? Vil du ha uten vann eller uten strøm? Da tror jeg at jeg ville gått for uten strøm. For jeg bytter til vann. Jeg bytter til vann. Og så kan jeg heller dusje på jobben, sånn som noen av de aller rareste gjør. Bytter du bort vann, var det det du sa? Nå bytta jeg... Nå, du angrer? Jeg angrer. Ja, for ikke du har strøm, så har det ikke varmt vann. Nei, ikke sant? Ikke sant. Så da det nesten ikke noe vits i. Men så jeg bytter til at jeg ikke har vann. Jeg savner det gode gamle fellesbad-tida, ja, hvor alle møttes og satt i dampbastu og sånt. Og dere har jo på østkanten har jo sånne kjeller, har dere ikke det, hvor det går ned også med noe fat og noe... Jo, ja, vi har jo noe trev der nede som vi heller over hverandre, så på hverandre. Ja, men du kan ikke gå ned, hvis du ikke lov det, hvis du ikke har vann, så kan du ikke gå ned i kjellerne og hente vann. Nei, men vi kan gå ned i brønnen, vi har jo en brønn selvfølgelig. Jeg tenker du kan ta med vann fra jobb eller noe sånt. Nei. Nei, men dette var jo spennende. Tusen takk. Det, vet du hva, du leder så langt. Tusen takk. Men var det, på kvelden kunne du ringe vann- og havløpsetaten på kvelden? De har vanlige kontortider, men de har også en beredskapstelefon. Men var det ikke mange 10.000? Var det første som ringte? Men jeg var saken! Jeg stod på vent ganske lenge. Du er på vent hos vann- og havløpsetaten. Ja. Vennligst vent. Spilte de musikk mens du ventet? Der med melde pass husker jeg rett og slett ikke. Nå ble det rett og slett for mange spørsmål. Ok, du tar ikke imot flere. Nei, Bjarte, hva har du gjort da? Var du naken når du ringte? Jeg var jo bare overkropp i hvert fall. Du var bare overkropp, ja. To ting. Jeg var først i en begravelse, og så spilte jeg trommer. I begravelsen? Nei, det var to forskjellige ting der. Jeg spilte trommer da jeg kom hjem da. Nei, i glede liksom? Nei, det var mest... Da tar det litt med ro her. Okay, du var i begravelse. Hvem var det begravelse til? Det var en nær en svigermor til min søster. Yes. Ja. Der var vi i begravelse. Når i begravelsen fant du ut at når jeg kom hjem skal jeg spille trommer? Nei, det fant jeg ikke ut, for jeg hadde vært hjemme en stund da. Jeg hadde vært hjemme en stund og så hadde spist middag og sånn. Og så brukte jeg resten av det. Jeg plukte ut to av de to viktigste tingene da som skjedde i går. Altså, du rev ikke av deg den svarte dressen, løp opp på loftet og spilte trommer? Nei, men jeg spilte ikke trommer i den svarte dressen. Det gjør du bare ikke. Det gjør man ikke. Man blir veldig svett og varm alt i samme sånt. Du satt ikke og spilte litt lufttrommer på i begravelsen heller? Nei, det viser jeg jo respekt 100%. Trist begravelse, eller? Ja, kjempetrist, ja. Og så var det en sånn fin begravelse, det var sånn fin sang og masse sånne ting, og fine taler og sånne ting. Gråt du? Ja, litt. Hva beregnet du med at du kom til å gråte? Eller ble du overrasket over det? Jeg tar alltid, når jeg går i begravelse, så tar jeg alltid med sånne lommetørkler eller sånn papirlommetørkler i tilfelle. Du ikke mer mann enn det, nei. Nei, men jeg synes du skal, hvis jeg ikke klarer å holde meg, så må jeg jo grine. Det blir sånn, Jeg føler sånn at man kan ofte gråte mest når man ikke er forberedt på det. Ja. Ja, det er sant. Men skal vi ha musikk, og så skal vi høre mer om den begravelsen og den, eller så er vi ferdig med 24 timer nå? Nå pleier vi å legge den helt ferdig. Og så kan vi eventuelt... Ja, for vi har pratet veldig lenge nå. Steiner vil ikke godtatt dette her. Han vil nok avslutte for lenge siden. Ja, han vil nok blant 10 minutter. Da skal vi få mer musikk. Det blir 21 Guns med Green Day. Dette er P3. Det var Røyksopp, og de har fått hjelp av Karin Dreier
Andres, hva, det står her, men hva heter hun, Tore? Hun heter ikke Andres, for da skulle man kanskje tro at hun gifte seg med en spanjol eller noe, men det er altså Andersson som er det fulle navnet, så hun er helt svensk. Ja, hun er helt svensk, ja. Ja, altså, moren heter sikkert Dreyer, og så heter faren Andersson, tenker jeg. Ja, og så har de fått etter hvert navn. Ja, de har fått etter hvert navn, så ble hun en superstjerne, og da er sikkert foreldrene ganske stolt. Ja, det passer navn, rett og slett. This must be it. Det en bra låt. Du, jeg er her fordi Steinar har svininfluensa, for vi får en del meldinger. Hvorfor er ikke Steinar her? Mm. Og jeg skjønner det. Han er, hva er Steinar på skuta? Er han kaptein? Han er skipper. Han er skipper, ja. Ja, men det er jo en variabel stilling, kan jeg si det på den måten. Ja. Hvem som helst kan jo steppe inn som har skipperutdannelse, og det har jo du, mener jeg. Har du noe ønske om hva du vil være? Jeg har alltid sett meg selv som gast. Gast, ja. Ja, jeg har det. Ja. Er det det samme som dekksgutt? Nei, gast kan være veldig mye, men det er vel... Gasten ikke de oppe og trekker i seilen og sånn? Jo, det er mening, det er liksom... Ja. Jeg er matros. Hva skiller matros fra gast, egentlig? Vet du hva, dette er spennende, og det har vært mange sånne diskusjoner, det har vi ofte. Hva forskjell på gast og matros? Og det er flere spørsmål enn det svar. Ja, det, ikke sant? Sånn er det gjerne med sånne maritime ting. Ja. Jeg får en annen melding her, at stemmen ligner på Abhi Jaja. Ja? Ja. Og da sier jeg, takk kanskje, han er jo en up and coming politiker, rikspolitiker. Ja, han er det. Og han er jo... Han er ikke på tinget, men han er ikke langt unna. Nei, han er veldig nære, ja. Og jeg tror han kommer til å kuppe hele Venstre, ja. Og satse på å gjøre det kjempebra i 2012. Og dessuten så er det veldig populært i Norge med parodi også, sånn at du har jo en fremtidig inntektskilde der, hvis du vil parodiere han. Ja, og det er mye penger i pakistansk miljø nå. Så når de skal ha, om ikke julebord, men idbord, eller så klart, da skal de ha noe lett underholdning. Og da kommer jeg inn og være veldig den liberale Abhi Jaja, da vet du, som tuller med, ja, ikke sant? Men er det sånn at også Iden har startet tidlig? Er det sånn at det begynner, herregud, nå begynner Id 2 måneder før? Ja. At man er så oppgitt over det i det muslimske miljøet? Ja, det er det, for nå er det Idlam allerede i november. Ja, ikke sant? Skal Idlam begynne nå? Det er en pynter til Idlam allerede så tidlig. Ja, det er samme problemet der også. Det var han som var født uten rumpehull. De måtte stikke nytt rumpehull i. Abhi Jaja? Ja, Abhi Jaja er født uten rumpehull. Ja, og det er derfor har vi denne karakteristiske stemmen da, som vi har fått. Ja, det klang. Skarpe mellomtonen. Ja, den litt nasale stemmen. Ja. Han har jo også en annen ting, fun fact, om Abhi Jaja, er jo at lynet slo ned i hagen hans her for et års tid siden. Og det var faktisk på forsiden av VG, fordi Abhi Jaja fryktet for livet til sine barn, fordi lynet slo ned da, midt i hans hage. Og det har jeg full forståelse for. Ja, og jeg ser veldig på meg at det var ikke avisa som ringte han. Det var Abid som ringte avisa. Her er muligheten til å fronte venstrepolitikk gjennom en fiffig sak. Da gjør jeg det. Ja. Men lynet slår jo aldri ned 2 ganger på samme sted. Så da tenker jeg, når du har slått ned den ene gangen, så... Ja, han brukte den sjansen han nå. Ja, ja. Han er dyktig. Han er absolutt veldig dyktig. Er noe jeg har respekt for, så er folk som er nesten på tinget. Ja, det er helt enig. Men, såkalt bobler. Dere, vi skal snakke om hva som kommer etterpå. Ja. Vi får jo besøk av Terje Riis, Otto Johansen, eller får vi høre et innslag? Det er et innslag vi får høre, det er en slags reportasje. Nei, det er ikke sketch, det er en slags dokumentarreportasje om Jan Terje Riis, Otto Johansen, som jobber i NRK Dagsnytt her på huset. Mm. Og han leser disse Dagsnytt-bulletengene, men han sliter jo litt, for han har et litt langt navn, så det er ikke alltid så lett å få med seg hele navnet inn forbi de 3 minutter han har. Det er det det handler om, mer eller mindre, er det ikke det? At han har så himmelig langt navn? Det er mye det handler om, da, ja. Ja, det skal bli spennende, som Steinar Sagen pleier å si. Da skal vi ha Sometimes med Donkey Boy. Du sier noen velvalgt ord helt før musikken begynner på. De er fra Drammen. De er fra Drammen. Ja, som Steinar. Kjør musikk. P3. Hei. Ja, det er Jan Terje Riis, Otto Johansen her. Den gangen jeg søkte om arbeid i NRK Dagsnytt, tevla jeg om jobben med en annen kar fra distriktskontoret i Sogn og Fjordane. Hans navn var Per Kasi Theodor Kullmann Haugen Five, og han gikk faktisk hen og hengde seg i et skjerf da han hørte at jeg hadde trukket det vassaste strået og fått arbeid i NRK Dagsnytt. Jan Terje Riis, Otto Johansen fra Sogn og Fjordane leser nyheter i NRK Dagsnytt. En nyhetsbulleteng skal være nøyaktig 3 minutter lang. Men det er ikke alltid like lett å beregne når man har et såpass langt navn som Jan Terje Riis, Otto Johansen. 14 afghanere fikk rødt kort og ble utvist på flekken. Så rekker vi en liten historie fra Uppsala i Sverige, står det her. Det skal selvsagt være Finland. Der en predikant ble arresteret for å ha smugglet joikakaker i et parti med bibler.
Historia forteller lite om hva vår Herre syns om joikakaker, men ifølge tollerne og synderne det snakk om joika nok til å mette minst 5000 svensker. Det skal selvsagt være finskar. NRK Dagsnytt, Jan Terje Risotto. Ah! Det hender seg både av og til og titt, men ofte at jeg strener bort til folk på Karl Johan og ber deg gisse hvor de har den kjente stemmen min fra. En noen tror det fra opplysningen 1881, medan noen andre tror at det fra reklama for den knudrete dongen. Men når jeg forteller deg at jeg stemmer fra NRK Dagsnytt, nei, da snur de og går, medan de rister på hovedet sitt i regn og skjær beundring og takksamt semd. Mitt skipsvrak er lastet med kråkesølv. Så tar vi med på tampen at statsadvokaten nå har bestemt at det bare skuespillerinna Wenche Foss som skal få høve til å kalle seg nettopp Wenche Foss her i landet. De 37 andre med samme navn lyt finne på et annet navn innan fredag. Eller emigrere. NRK Dagsnytt, Jan Terje. Det klart at om du ser deg lite grann inn i massemedia, så skjønner du nok raskt at det ikke bare å ha en slik framskorten posisjon som jeg har som nyhetsoppleser i NRK Dagsnytt. Men det nok ikke bare ravnsvart heller, for i forrige kveke så mottok jeg faktisk en aldri så liten pris da jeg var hjemme i Sogn og Fjordane. Jeg kom nemlig på første plass i kåringen over verdshistorias viktigste personer ifra Sogn og Fjordane. Der havna Morten Sandøy fra TV 2 på tredje plass, Eirik Blod Godøks på andre, medan jeg troner på første plass. Jeg vil nytte å høve til å takke både jury og sponsorer, Honda Civic, Klaas Olsson og kjeksprodusenten Maryland for prisen. Der ble de barbera marsvinna sine på åpen gate i Tel Aviv. Så tek vi med til slutt at sentralbanksjefen, han har innkallet til ekstraordinært rentemøte i morgen for Doggerbanken, Trænabanken og Sparbanken 1 Midt-Norge. Ja... NRK Dagsnytt, Jan Terje Riis-Otto Johansen. Sen. Du hører på radio. Radioresepsjonen på P3. Det flere bakterier i munnen enn i rumpa. Er det kødd? Lene Elise Bergumorn, budbilsjåfør. Man blunker over 4 millioner ganger i året. Helt unødvendig å kunne. Yeah! Fun facts i radioresepsjonen. Dette gleder jeg meg til som vikar. Ja, dette er en av de beste spaltene i programmet. Ja. Og så interaktivt. Det kommer meldinger, det kan komme flere. Ja da, absolutt. Det bare å sende inn. Hvor nå de skal sende inn da, det helt usikre. Ja, det et eller annet. Snakk med noen du kjenner som hører kjenner til programmet, så kan de forklare. Ja, det står sikkert på nettet også. Ja. Spennende. Har du en fun fact, Tore? Ja, jeg har en fun fact. Som du har forberedt? Og det altså en som sendt inn fra Vegard Beider. Hei, Vegard. Det et morsomt navn da. Han skriver at et gjennomsnittlig toalett bruker mellom 19 og 27 liter vann hver gang man trekker ned. Og så sier han videre, et toalett som lekker kan sløse bort mer enn 190 liter på en eneste dag. Altså kan et toalett sløse bort så mye som 68 350 liter per år. Det Men det mye. Betyr dette at det 19 liter du bruker når du bruker den der spareknappen på dassen, og så det 27 liter når du kjører den full flush? Det virker som det det han sikter til, men jeg mener jo at jeg synes det bedre å få tynnet ut dritten så mye som mulig, framfor å konsentrere den så mye som mulig. Jeg vet i hvert fall at dassen her på NRK, den som vi bruker ofte, den bruker hverken 19 eller 27 liter vann. Den bruker 1,5 liter vann for å prøve å spyle ut greiene, i hvert fall på den ene handicap-dassen der. Den fungerer ikke bra i det hele tatt. Ja, jeg går alltid på handicap. Ja, men Bjørn, parkerer du der også? Han er veldig avhengig av de armlenene, for å virkelig få slappet opp på noe. Nei, hva, nei, det var jo det var interessant å vite. Ja, det var passe interessant ja, i hvert fall. Ja, det var Ja, jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg har jo barn, og da det en sesamstasjon-episode som handler om vi må spare på vannet. Ja, må vi egentlig spare ja, på vannet? Ja, og da må jeg si barna, nå må vi skru av, pusse oss og skru av vannet hver gang, og da sier jeg, vi bor i Norge, se rundt deg, det regner, det ikke noe faen. Altså, vi trenger å spare på vannet. Ja, jeg synes det så mye frem og tilbake om vann en fornybar ressurs eller ikke. Nei, det må jo være det. Det regner jo hele tiden, ja. Og så kondenserer vi, og så regner det ned igjen. Og det jo, vi bruker ikke så mye strøm på å transportere det vannet heller. Nei, ikke sånn at, og hva hjelper det om vi sparer vann her i Norge, for de som ikke har vann lenger nede i Afrika. Akkurat det sier jeg kaster masse mat, altså. Ja, ikke sant? Ja, hva hjelper det om jeg spiser opp? Ja, nei, ikke sant? Ja. Ikke sant? De gir jo blaffen i det. Ja. Dessuten får du aldri vite om det. Ja, de gir jo ikke blaffen i det. Det er jo vi som gir blaffen i det. De gir blaffen fordi de ikke vet bedre.
Men de, er jo, altså, de må jo gå 100 mil til nærmeste brønn uansett. De går vel ikke og tenker, nå kaster sikkert en person en brødskive i den vestlige verden. Sånn tenker de vel ikke. Nei. Hver gang jeg nå finner et riskorn på bakken, så kaster en hvit nordmann en halv pakke forekål i søpla. Han sier ikke sånne ting, vi sier det. Nei, for han ikke en sånn fun fact oppbygler som går ut og tenker så sammenlignende på den måten, den statistikken der. Dessverre så lever du for under en dollar dagen, så du ikke opptatt av fun fact. Det er synd. Ja, det er veldig synd. Det var tankevekk, ja. Ja, det er det. Ja. Skal vi ta en til? Ja, ja, vi tar en til. Bård, har du lyst til å ta en? Ja, jeg kan ta en som kom inn akkurat nå. Det israeliske luftforsvarets første jagerfly var det tyske Messerschmitt 109, for det var det eneste de fikk tak i. Snakk om skjebens ironi, Georg Gapenes. Det tullene der også. Ja, det er tullene. Ja, det nok tullene. Altså, hva det skjermens ironi? Altså, jødene ble jo ikke drept av fly, tyske fly. Nei, det sant. I grad. Det helt riktig. Så hadde det vært tyske dusjer, så hadde det vært skjermens ironi. Ja, det kan jeg tenke meg. Dusje. I Jerusalem så rusler det masse møkkete jøder rundt, og det sånn, skal jeg krype til korset bokstavlig talt, og dusje under den tyske dusjen? Ja, jeg får bare gjøre det nå, jeg sier bare møkkete. Og så viser det at det vann. Nei, men det hadde vært skjermens ironi hvis, hvis tyskerne fløy med jødiske jagerfly i... Det er også, jeg er helt enig. Det er jo, ja. En slags ironi da. Ja, det er ikke skjebens. Nei, det er det ikke. Det er bare det er jødenes ironi. Ja, det er jødenes ironi. Skal vi, hva ville Steiner, nå ville han tatt en til? Steiner ville tatt en til, men jeg ville bedt han om å ta en pause. Oh, ja, ok. Ja. Men da vil jeg gjøre som Steiner. Jeg vil ta en kort en. Ja, en veldig kort en. Ja, jeg kommer her. For det er veldig mye bra musikk, folkens. Ja, det er fra Kjekke Petter her. Jeg stiller meg litt grann tvilende til det, men dette som kommer nå, men jeg sier det likevel. Alle mennesker spiser i løpet av livet 5-8 insekter/edderkopper når de sover. Ja, det har jeg hørt, altså. Ja, at det kryper inn i munnen. Ja vel, hvis du bor i kjeller, så tror jeg kanskje det større sannsynlighet enn hvis du bor på loft. Men ja vel, jeg får ta for god fisk inntil det motsatte er bevisst. Jeg tror at det større sannsynlighet for at de egentlig kryper inn i ørene på deg når du sover. Ja, ja du synes det virker mer sannsynlig? Ja. Er det skjebnes ironi? Ja, nei, det er ikke det. Det er i hvert fall ikke jødnes ironi. Nei, folk kan synge av musikk. Nei, det er bra start. Nei, det er bra start. Ja, jeg synes det. Men er dere sånn som blir redde når det er sånn, se hva du har i senga, den er forstørret 1 million ganger, og sånn klør. Jeg ser hvor små de er. Ja, ikke sant? Altså, jeg kan jo ikke se dem med det blotte øye engang. Hva har jeg å frykte? Det jeg ikke ser, har jeg ikke vondt av. Har ikke det heter? Nettopp. Nå. Hører du på P3? Det flere bakterier i munnen enn i rumpa. Er det kødd? Lene Lise Bergumort, budbilsjåfør. Man blunker over 4 millioner ganger i året. Helt unødvendig å kunne. Yeah! Fun facts i radioresepsjonen. Vi har flere fun facts som kommer inn på SMS og mail. Dette en spennende spalte. Jeg vikar for Steinar Sagen hvis noen akkurat skrur på radio. Han fri inn i influensa. Ja, du ikke Abid Raja, men Bård Tufte Johansen. Rett og slett. Bjarte, du fikk så kort tid på den forrige. Jeg synes vi stresset deg. Jeg så du ville at du egentlig skulle spille musikk. Du ble brydd. Ja. Nå får du en ny sjanse å ta det helt med ro. Les rolig sakte. Ok, den neste kommer fra Jude. Hei, Jude. Ikke sant? Beatles. Han sier at Elvis Presley kalte penisen sin for Little Elvis. Det er jo ikke så originalt, mener jeg. Veldig ofte er jo lille som prefiks, eller junior som sitt fulle navn, er jo veldig vanlig. Kaller du din for Lille Tore? Nei, jeg har enda til gode å kalle penisen min for noe som helst. Det lurer jeg skal vente med til jeg har lite å finne på. Jeg føler det sier du når du blir stelt på gamle hjem, ja. Da blir det sånn, ja, så skal Lille Tore, liksom. Men tilbake til fun-facten, det er så mye kul fun fact som Elvis. Alt hvordan han levde og spiste, og mange han lå med, og gifta seg med en 13-åring omtrent, og det er helt vilde ting. Og da er det at han kalte ut penisen sin for Lille Elvis. Du mener prioriterte feil her? Det er kanskje av fun facts om Elvis. Det sånn, visste du at Elvis av og til brukte dress? Ved store anledninger, faktisk. Men jeg var ikke klar, for meg var dette helt nytt. Ja da, det var ikke utrolig. Nei, hvis han hadde for eksempel kalt den for Mr. Bojangles, så hadde det kanskje vært mer interessant. For da hadde han liksom funnet på noe. Det tror jeg skal kalle min. Ja, det tror jeg du skal gjøre. Ja, for jeg hadde ikke navn på han inntil nå. Nei. Mr. Bojangles. Har du navn på din? Ja, det er Lille Tore. Lille Tore. Så Beate synes det er litt rart. Men. Ja, men hun har jo lært seg å akseptere det. Ja, er litt særlig liten, så da får det være sånn der. Du, er det Tore? Ja, jeg skal ta en fun fact som har kommet inn fra
Ja, det litt vanskelig å se. Dikter du bare opp etter hvert? Jeg dikter ikke opp etter hvert, improviserer som det også heter. Det fra Eivind. Hei, Eivind. Og han skriver, verdens tetteste lukeparkering ble utført av Russ... Det merker som om det plukket fra en bok. Ja. Verdens tetteste lukeparkering ble utført av Russ Swift. Med en luke som var kun 33 centimeter lengre enn bilen. Det tilsvarer... Ja, ok, da ble det herrelem og penis. Hvor langt det var. Ja, det helt uviktig. 33 centimeter altså hadde han å gå på. Ja vel, det høres jo helt utrolig ut, det. Ja, det gjør det. Artig at han leser. Jeg leser ofte utenlandsk litteratur. Om fun facts. Ja. Ja, nei, det 33 centimeter. Ja, jeg synes ikke det høres så fryktelig lite ut heller. Altså, hvis man gjør alt riktig etter boken. Det var ikke Guinness, det var litt Elvis. Det var litt Elvis-nivå over den. Litt Elvis-preg over den også, ja. Ja, 33 er jo, det er jo litt. Ja, det er litt. Hvis det hadde vært liksom, han hadde ingenting å gå på. Da hadde jeg blitt imponert. Ja. Han hadde 0 centimeter å gå på, da hadde jeg blitt imponert. Ja, under 1 centimeter. Ja. At du tenker at det går ikke. Nei, altså, hvis du ser 33 centimeter, så er det ikke. Du vet bare at han har holdt på frem og tilbake, frem og tilbake. Ja, det er det han har gjort, selvfølgelig. Helt ja. Klart det. Og så har han dultet bort inn i mellom, selvfølgelig. Ja, hva, har du, ja, hvordan har du på lukeparkering? Jeg tror, Tore Steingod. Men du ikke så god. Nei, jeg ikke god, det aner meg. Jeg, noen ganger så går jeg ut av bilen og ber andre parkere den for meg. Det har hent. Det har men, ja, men i går, ja, men i går for eksempel, så klarte jeg, antageligvis fordi det var så presset på tid, så klarte jeg å lukeparkere på første forsøk. I tillegg så stod det noen sånne håndverkere på siden og så på. Jeg fikk enorm prestasjonsangst. Ja, for du tenker at håndverkere er gode på det, ikke sant? Ja, det regner jeg. Ja, det er de. Kjører rundt i kassebil hele dagen. Så klarte jeg å hive den inn bare i første forsøk der. Fy søder, jeg levde lenge. Hvor mye hadde du gått på, tror du? Nei, jeg hadde nok et par meter på hver side. Ja, men det er fantastisk det også. Det er imponerende på et vis det også. Verdens vanligste lukeparkering ble utført av Bjarte Pørt Kjøstheim. Det var kun et par tre meter. Viste at en mann fra Rogaland har parkert og så videre. Ja, skal vi ta en siste, eller? Ja, det må bli en kort du, Bård. En kort en. Da skal jeg finne ut fra noen nye her, og så skal vi se... Steinar ville nok funnet frem noen på forhånd. Ja, han ville nok det. Men vikarer tar ting på sparka. Kom det inn akkurat. Elvis et norrønt navn som betyr allvitende. Elvis. Vet du hva? Det et norrønt navn? Jeg tror ikke noen på det. Har du en til slutt? Jeg kan knallgå en her. En som kommer fra Sexy Besten. Her er det egentlig Knut. Steve Martin faktisk en habil banjo-spiller, og han har gitt ut flere plater med banjo. Det samme gjelder jo Dudley Moore, som sikkert mange vet. Han var jo også en dyktig jazz-pianist. Og Steve Martin, for de som ikke vet hva han er, han som får den lange nesen i den ene filmen. Roxanne. Ja, Roxanne er riktig. Ja, det stemmer det. Han begynte karrieren sin veldig bra med Super Nulle, likte jeg veldig godt. Ja, det var en fantastisk film. Og så har det gått, nedover. Du likte ikke Roxanne, jeg så den på 8-årsdagen min, og sammen med vennene mine, og holdt lo seg ihjel. Men det var kanskje tiden. Da husk på at da var jeg 11, vet du. Ja, det sant. Ikke sant? Så da var jeg litt videre. Ja, men jeg har sett Steve Martin, han spilte banjo på David Letterman. Han var steingod, hadde fullt band med seg og spilte det. Ja. Fun fact. Det er akkurat som Tom Mathisen, som også var en habil jazzmusiker, sier folk. Men han valgte likevel komikarrieren. Ja, og hvis du skjønte, verdens raskeste gitarrist. Ja. Og nå kom Kings of Leon, Jus sammen. Dette radioresepsjonen. Ja, man. Du hører på radioresepsjonen på P3. Oi, det er veldig flott. Abid, nå klappet du i sendingen. Det er ikke lov. Det er dessverre strengt forbudt. Men Steinar kan gjøre det av og til, men hvis dere gjør det, så blir han sur. Nei, Steinar kan ikke gjøre det. Ingen kan gjøre det, fordi dette har vi blitt enige om for mange år siden, at det for mye klapping i P3-programmer. Derfor begynte vi å knipse. Det betyr at du må ta... Ja, jeg vet jo at du knipser. Ja, jeg ser det. Du må nok dessverre bli skutt. Da vet du at jeg er vikar. Jeg heter Bård, Steinar er svininfluensa. Og jeg klappet for å lage god stemning. For vanlige folk liker klapping. Ja, men det er ikke heller lov. Peter er for vanlige folk. Jeg synes dere snobber det litt til, gutter. Ja, kanskje vi gjør det litt, men kanskje vi ønsker å søke et mer aristokratisk publikum enn alle de andre programmene, og sikte litt høyere. Men nå følte jeg at du dro alt ned i søla. Er det ikke dere som har sagt at det skal være lettbeint underholdning, da? Jo, da, men lettbeint underholdning... Og hvordan skal det henge sammen med og ikke noe vanlige folk, da? Det passer for alle klasser, mener jeg. Knipsing? Ja. Så, og munnspill passer også alle klasser? Ja, det spørs hvilke melodi du spiller. Ja. Steinar ville heller aldri sagt han klapper for å lage god stemning. Nei, for det ikke lov å si. Nei. Det skal ikke være god stemning i dette programmet her. Hvis du spiller Bach på munnspill. Vet du hva, det på tide dere har fått en vikar. Ja, kanskje det er for det. For det regimen dere har levd under, Steinar, er en kukk, rett og slett. Han sier det rett ut. Han er for streng. Han er for kjip med dere. Slipp dere fri, gutter. Ja, kanskje det er det vi skal gjøre. Så er det hele, radio hele Norges. Han har den røde og tjukke nesa si alt for høyt opp i sky. Det er kanskje sant, det. Men ikke det kommer forbi at du skal skytes uansett på slutt av sendingen. Og det gleder jeg meg til, for jeg har faktisk lurt på hvor mye spiller det, for dere
spillere. Ja, jeg lurer på i hvor stor grad. Mm. Nå har vi jo vikargevær her da, dessverre, for det andre på sentrallagret til reparasjon. Ja, det fikk jeg med meg i går. Ja, så det gjør nok ikke så vondt, men du skal nok få deg en hyggelig liten overraskelse. Jeg gleder meg veldig. Det helt på slutten. Det helt ja. Og nå får folk lyst til å høre på den timen her, så dette var lurt. Så alt dette var en plan bak dette her. Ikke sant? Ikke sant? Det et manusbasert program. Ja, det det. Og jeg leser videre. Vi skal kunstspalte. Ja! Det riktig. Det egentlig en post, fordi den post. Ikke spenner over så langt område. Men ja. Det ikke så viktig for deg. Det bare... Det ikke så, nei, nei, men det skal jeg... Nå noterer jeg. Men det viktige her er jo at... Det viktige er at... Jeg tar selvkritikk også. Ok, ja, ja, kult. Det viktige er jo for meg i dag, det er jo at det er Tore og jeg som konkurrerer mot hverandre, og du skal på en måte være kunstdommer og kunstprogramleder. Mm. Så, har du erfaring med kunst? Jeg har ikke så veldig erfaring med kunst, og jeg har ikke det, men jeg veldig flink ganske raskt å merke hva som fungerer. Ja, ok, men ja. Går du på høstutstillingen sammen med kona di og sånt? Jeg pleier også å gå og få den der klistermerket, og så går jeg ut igjen. Ja, ok, bare sånn at du beviser at du har vært det. Litt som orientering, at du bare får det stempelet. Det er stempelet. En post, ja. Post. Post. Du burde investere noen av pengene dine i kunst, tror jeg. Det skal være kjempebra. Kunst. Har du noen kunst hjemme? Vi har på en måte noen kunst hjemme, men vi mangler kunst, og jeg har penger til det. Ja. Men jeg er ikke så veldig, veldig... Veldig kunstinteressant. Har du ikke sett han der, trommisen i Metallica, den dokumentaren, denne Monsters, hva heter han for noe, husker ikke? Ja, Some Kind of Monster. Ja, han investerer jo vanvittig mye kunst, og selger det og blir enda rikere. Fy søder. Men ja. Det er typisk at det den dølleste i Metallica som starter på kunst, da. Så det noen døllhet over det. Han har noen tanker rundt kunst som jeg synes veldig imponerende, når han for eksempel skildrer seg gjennom et det største maleri han har i stua si, og så det en strek, det et abstrakt kunstverk, og en strek som bare går gjennom hele, og så sier han, som jeg synes så passende, hvordan vet kunstneren at han skal stoppe å male her? Ja. Hvorfor skal han ikke male videre helt til enden av maleriet? Ja, det et valg kunstneren har tatt, og derfor mener og han det kunst. Da det kunst, ja. Ja, det nettopp det. Ja. Nei, det spalten jeg ved, men det blir spennende. Ja, det gjør det. Da skal vi ha mer hvit rockmusikk, og det Foo Fighters med Wheels. 1, 2, 3, 4 Yeah! Det flere bakterier i munnen enn i rumpa. Er det kødd? Lene Elise Berge Bård, utbyttsjåfør. Man blunker over 4 millioner ganger i året. Helt unødvendig å kunne. Yeah! Fun facts i radioresepsjon. Det det, og vi skal ha en siste omgang med fun facts. Så hvis noen vil få på noe, så må de sende dem en gang. Men jeg er fortsatt vikar, først denne sjagen, som har svininfluensa. Ja. Ja. Jeg begynner med en fun fact. Jeg synes det du skal gjøre. Det kommet inn en fra en som kaller seg for Martin K. Hei Martin K. Hei Martin K. Hei Martin K. Det Kolberg sikkert. Sikkert Martin Kolberg, ja. Mm. Han, Martin Kolberg, skriver «Amerikanerne bruker overdreven store summer på presidentens sikkerhet, men hvis han vil ha noe å spise på Air Force One, så trekkes prisen på maten fra lønna hans». Tenk det, du. Men jeg synes kanskje ikke det så rart som folk skal ha det til. Altså, Hans Tore Bjerkås tjener 2 millioner kroner i året, men han må likevel betale for maten han kjøper her i kantina. Ja, vet du at han må det? Du tror ikke han har bare sånn et sjefskort som han trekker når han kommer? Han har kanskje sånt programkort, men det tror jeg litt sånn shady at det egentlig ikke lov, men han skal utgangspunktet betale for det. Ja. Ja, det spennende. Ja, det jo veldig sånn, hvis en republikaner har sagt et eller annet House of the Speakers, et eller annet, why is the president get it, et sånt, så er det, ok, da betaler vi. Ja, de vil ikke være, ikke sant? De ganske rigide på de reglene, men det jo sånn er det å jobbe i staten for de som ikke har prøvd det. Det ganske strenge regler. Det mye som vil overraske deg hvis du begynner i staten. Det et spesielt sted å jobbe, altså. Men tror du det sånn at de trekker, når han sitter i det hvite huset også, og så ringer han ned til kjøkkenet i kjelleren der og ser om han vil ha opp en sånn en ost- og skinkesandwich. Ja, en rekebaguett. Ja, så tror du det handler de inn da på hans konto da, tror du? Jeg tror nok, det selvfølgelig budsjetter å forholde seg til hele veien, ja. Og Obama har sikkert et eget baguettebudsjett. Det kan være de krysser av eller skriver opp etter hvert, og så etter de 4 første årene, ja. Så får han en regning da. Sluttregning, ja. Sluttregning på maten. Ja, jeg tror ikke han betaler for hver gang, og det blir veldig mye papirarbeid da. Ja, det blir, det blir veldig mye papirarbeid. Jeg var en gang og gjorde en jobb i Telenor, for Telenor, når det startet, det ikke sant? Bra. Det riktig, det veldig Nei, og da var jeg der ute, og da var en av sjefen til Nord, så sa han, skal du ha en kaffe? Og så trakk han det kantinekortet sitt på en kaffe, så da stod det, og la han merke dem, da kom det opp på skjermen, restsum på kortet hans, 99.975 kroner. Nei, det var hans kaffebudsjett. Det var hans kantinekort, så de bare sånn, alle sjefer tar et kantinekort, 100.000 på hvert kort. Er det sant? Og da førte jeg, liksom, Norge, nå, dette ikke bra. Altså, nei, og der har jo staten eierinteresser, så synes jeg det på kanten av hva jeg vil godta som aksjonær, da, som middagsjonær. Ja, jeg synes også at det å spytte de på gulvet i trynet, og så vise den
skjermen eller den summen upp en skärm. De borde ja. Det kunde varit att de satt in 100 kr dagen istället för inte 100.000 kronor. Nej, det syns jag blir ju överkant. Ja, det blir monopol då. Plötsligt. Ja, det gör det då. Ja. Artig att tänka på. Har du en fun fact, Bård? Ja, vi har fått en in här från en som heter Inge. Hej Inge. Hei, Inge. Ja, det är väl Inge Lønning då, säkert. Helt säkert. Hej Inge Lønning. Hei. Fun fact, på 90-talet en gang hade Hank von Helvete från Turbonegger alltså voiceover på filmen For tidlig in I denne verden. En informationsvideo till föräldrar med premature barn. Yes. Men han har ju en sån knarkeraktig stämma. Jag kan inte skönna hur han må jag ha de må jag pitcha den upp eller liknande för att det ska höras lite koseligt ut. Men det är ju inte så koseligt med premature barn då. Kanske de ville ha en som var att ja, kunde fått med en prematur barn att det var de ville ha liksom att det ska höras lite slädda ut, att de önskar ha den lite slädda filen på det. Ja, men du tror ju att de har tänkt att hvis vi pitcher upp Hank för en helvete sin stämma så vill den höras ut som ett prematurt barn. Kan det också vara att han har på något en del av de eftervirkningen av att vara prematurt? Hank von Helvete. Lite strålande ögon, lite dålig syn, ja. Han ser ju ut som ett prematurt barn. Nej, det är inte så. Nej, det är inte så grovt kanske nej. Men man söker sig bort från att hjärtat inte var större än en tommelfinger när han blev född och låg kanske I kuvös I många månader han. Ja, när det gäller Hank von Helvete så är för allt är möjligt. Alltså ingenting vi överraskar med när det gäller Hank von Helvete. Men kanske lite att han har voiceat en informationsfilm om för tidlig fødte barn. Det är det rareste jag hört så långt. Ja. Det, ja. Det må ha varit mitt I heroinperioden hans också. ja, till på 90-talet. Ja. Att han var på väg och han för så vitt han överlevde, men han måste fly hem från den turnén som kollapsa I Bilbao eller vad det var och lägga en voiceover. Därför han flyr hem. Yeah. Han skröt på sig överdose och psykisk problemer. Yes. Altså, det tror jeg en spennende band. Ja, det et veldig spennende band. Men du får kanskje ikke så mye betalt for sånne jobber også, jeg vet ikke. De har ikke så mye penger denne prematurforeningen. nei, jeg vet ikke, hva kan de ha? Nei, men det jo typisk at sånn spetalen eller noe har hatt et fortidlig født barn og donert masse penger dit. Så de det har litt ville vært veldig typisk. Det ville vært veldig typisk. Ja, har ikke alle hatt den? Jeg tror ikke jeg har hatt den. Nei, jeg lurer på om du ikke har hatt den, Bjarte. Da lurer jeg på om du skal gjøre det nå, før vi tar mer musikk. Jeg skal ta en her fra Fredrikke. Hun født I Jomfruens tegn, født I Harens år. Yes, så mye rart. Vi har til enhver tid 1,5 kilo bakterier I tarmen. Det sjokkerende, men det sant. Ja, det mye, en og halv. Kilo bakterier. Og da tenker jeg, da det jo ikke bare å snakke om de bakteriene antageligvis da, som henger seg fast og klorer seg fast I slimveggene der inne, men det vel også sikkert snakke om det som da altså, på vei. Hovedretten, ja, som på en måte på tur gjennom tarmen da. Tror du ikke det? Jo, det må, jeg kan ikke skjønne annet for 1,5 kilo. Det mye, ass. Ja, men det mye. Og da, og I tillegg da tenke på at det faktisk enda flere bakterier I munnen enn det I rumpa. Ja, nå snakker jeg I rumpa, ikke inni rumpa da. Ja, det, nei, det, I tarmen. I tarmen, ja. Ja. Tarmen lang. Ja, for det jo ikke mer enn 1,5 kilo bakterier. Ja, men vil du si at bæsj en ting og bakterier en annen ting? Eller ikke, Det virker som alt som samlet sammen I en stor kompar nå. Men jeg trodde, altså det jo ikke, altså bæsj vel ikke ren bakterie. Nei, det det ikke. Det jo substans der, som ikke kan være mikroorganismer. Jeg synes bare det høres kolossalt mye ut, hvis det bare skal være sånn bakterier som ikke er bæsj. Ja, jeg undrer meg. Ja, du tviler på din egen fun facts på en måte. Men du vil at folk skal ha noe å tenke på. Ja. Ja, jeg avslutter med å si som Steiner pleier å si, folk opptatt av mye rart. Akkurat nå. Hører du på P3. Dette We Belong med CCTV. Ja, CCTV som vi har snakket en del om her I radioresepsjonen tidligere, for det jo altså overvåkningskamera virksomhet I særlig Storbritannia. Har du sånn overvåkningskamera på den nye eiendommen din? Har du sånn? Nei, jeg motstander av gjerder og porter og skilt privat og filming og sånn, jeg synes det dårlig. Du har ikke engang sånn flammelys som går på med en gang du beveger deg som sensor? Det han som solgte meg hadde det, men den virker ikke. Ok, okay det, ikke det denne, synes jeg ser så kult ut. Men det gøy at tyven må snuble. Ja, ikke sant? Snubletyver gøy, sånn som på barnteve. Du kunne jo kjørt på noen blikkboksgreier med noen snor og så videre. Jeg kan ha det. Men du tilhenger av datalagringsdirektivet? Jeg kaster spørsmål over til deg, Bjarte. Hvor står du I datalagringsdirektivet? Jeg vet ikke, hva det for noe? Nei, det går vel på, det vel et EU-direktiv om at man skal lagre data, eller data om data. Og ja, hvis du har vært inne på porno og sånn, så skal de lagre det I 2 år eller noe sånt. Så sitter den saksbehandler på Kripos og skratter og ler, for han har hørt på radioresepsjonen og vet at du pornokongen I den redaksjonen. Ja. Og da vet han, ja, men da han vet han, så vet han det mye lenger enn før. Nå vet han det I flere år noen ganger, og før så visste han det bare et par måneder. Ok.
Nei, jeg synes det, jeg sier nei til det i dag. Jeg synes det virker, altså, jeg unner altså de som skal ha den jobben så mye, at jeg synes vi skal innføre det nettopp på grunn av det. Ja, jeg, altså... Vi burde heller få et sånt, sånt skattelistopplegg som vi har på når skattelisten blir lagt ut, at vi får en dag eller to der vi på internett kan gå og søke og finne ut hva naboen og de vi kjenner har vært inne og søkt på internett. Det er åpent samfunn, sånn, det. Det er gjennomsiktig samfunn, det. Sånn skal det være i et demokrati. Ja, han og du har vært på den nettsiden gjør så mange ganger i løpet av det siste året. Ja, det skal jeg sjekke ut. Ja, det noe for meg. Skjønner jeg hvorfor han blind. Ja. Hva med deg, Bård? Du... Jeg vel... Altså, det jo bare det navnet gjør at du setter deg ikke ordentlig inn i saken, og det vel noe for de... Det en sak for de som liksom prinsippfaste. Ja. Dette prinsipp. Ja, det sånn. Ikke sant? Dette prinsipp. Men man mer pragmatisk enn det. Og hvis vi kan fucke noen folk, så er man villig til å dele pornosidene med... Ja, folk i forsvaret. Det er verdt å offentliggjøre pornovannene sine bare for å fucke flere folk. Ja, fucke folk. Kan vi fucke folk, så er jeg villig til å senke litt på kravet. Ja, nei, men jeg ser det. Jeg synes det greit. Grei men om vi legger ned ved, om det ikke blir noe, så det gjør ingenting. Det ikke noe viktig for meg. Nei, vi får jo fucka masse folk for det. Altså, ja, fucking vi gode på. Ja, jeg gode på fucking. Ja. Men vi skal snakke om hva som kommer i litt senere sendinger, for vi ikke nå ferdig. Nå synes du vi har snakket nok om det direktivet. Nei, skal vi da skal vi si at, oppsummere at vi to er ganske for, Bjarte aner ikke hva det handler om. Nei. Det kan vi konkludere. Jeg synes det en grei måte å ja. Runde av. Så kan du begynne å snakke om hva som skal skje. Ja, det ville Steinar gjort, og da vil han sagt at vi skal ha Kjønnsnes Mølle. Ja, Kjønnsnes Mølle, det jo et sted som ligger i Hedmark, altså mm. lille tettstedet Kjønnsnes som ligger langt opp i Hedmark, helt til dypest inn i skogene der. Og det altså en gammel mølle som en person har bygd om til et konferansehotell og driver nå profesjonelt. Og det altså en mølle som fungerer, og det et konferansehotell hvor man tar imot særlig forretningsgjester. Er det sånn vindmølle, eller er det sånn vannmølle? Det både vind- og vannmølle. Men det ikke korn, altså mølle har korn, de ja. Maler korn, de gjør det altså. Ja, de maler korn på gamle ja. Måten, med møllestein og det hele, ja. Ja. Har folk som trakterer den gamle kunsten. Hva genererer mest, mølla eller konferansesenteret? Det vel, det en viss synergi her, altså ja. Folk hadde ikke kommet hit hvis ikke det var en fullt fungerende mølle der, mm. Så, men det vel pengene som drar inn. Hvis mølla drar inn like mye som det konferansesenteret, da lager de mye mel der, altså. Ja, men det økologisk, nei, men det ikke, de tjener mer på hotelldriften, altså. Ja, de gjør det, ja. De gjør det. Men den møllegreiene gir det noe ekte, ikke sant? Mm. Men tror du, har du gjort undersøkelser, hvor mange kommer på grunn av mølla, og hvor mange kommer på grunn av konferansefasilitetene? Ja, altså, det et vanskelig spørsmål, ja. Men det akkurat som jeg spør deg, når dere skulle på tur i Lille Lørdag-redaksjonen, valgte dere et hotell fordi de hadde bra minigolfbane, eller valgte dere fordi det var et bra hotell? Nei. Og det klart, du velger det som skiller deg ut. Ja, for dette liksom, det også bra, men den mølla. Ja, den har mølla i tillegg. Ja, ja, ja. Det den lille vippeeffekten der. Ja. Men er det mulig da, i og med at dette et såpass populært sted, at du kan få sånn buttons eller sånn caps med den mølla på skjermen? Det selvfølgelig en egen gavebutikk. Du kan kjøpe små figurer av møllen også. Akkurat som Eiffeltårn, helt riktig. Kult. Velkommen til Kjønnsnes Møllåk konferansehotell. Jeg heter for Hågen Kjønnsnes og driver stedet sammen med kona mi Eselfjes Tingeling Kjønnsnes Bære. Og det nærmer seg jul, og det noen her som tør gjette hvor mange julebord som skal arrangeres her på Kjønnsnes Mølle og konferansehotell denne vinteren? 20? Nei. 30? 50? Nei. 150? 200? Nei. Her på Kjønnsnes Mølle og Konferansehotell skal det i år arrangeres hele 60 000 julebord. Yes. Det tror jeg ikke noe på. Du får gå og henge deg da. Hågen Kjønnsnes kommer fra Kjønnsnes kommune i Hedmark. Hågen Kjønnsnes var en svært suksessfull og godt betalt næringslivsleder, og valgte etter mange år som sjefredaktør for Donald Pocket å trekke seg tilbake til Kjønnsnes. Her kjøpte han gamle Kjønnsnes Mølle, som han pusset opp, og som i dag en fullt fungerende mølle og et konferansehotell. Her på Kjønnsnes Mølle og Konferansehotell så har vi i forbindelse med julebord leid inn flere av de største revynavna i Norge. Men det noen her som tør gjette på hvilke musikkartister som boket inn til å spille her på Kjønnsnes Mølle og Konferansehotell i jula?
Ingrid Bjørnov? Nei. Tor Endresen? Hva med Skrimmel Skrammel? Nei, ikke Skrimmel Skrammel. Nordic Tenors? Ole Edvard Andersen? Nei. De musikkartistene som boka inn til å spille på Kjønsnes Mølle og konferansehotell i jula Stevie Wonder, Jojo Ma og Berlinerfilharmonien, Celine Dion, Elton John og George Harrison. Yes. Ikke George Harrison du? Man får livet i gave her på Kjønsnes Mølle og konferansehotell. Julematen settes høyt på Kjønsnes Mølle og konferansehotell. Her brukes kun de beste råvarer, og det serveres ribbe, pinnekjøtt, torsk, rype eller kalkun etter eget ønske. Her på Kjønsnes Mølle og konferansehotell så har vi en julemeny, og den koster 450 per hue. Men er det noen her som tør gjette hvor mange porsjoner man kan ta for den prisen? 5? Nei. 10 da? Nei. 50? 100? Nei. Så mange ganger man vil? Nei. Her på Kjønsnes Mølle og konferansehotell kan man forsyne seg 2 ganger, og det ikke noe spesielt med det. Du hører på radioresepsjonen på P3. Og nå det kanskje dagens høydepunkt, for nå kunstspalten. Ja. Veldig spennende for meg, og skal være en slags dommer. Ja, du skal altså velge en vinner, og som Bjarte og jeg har vært inne på mange ganger, det vanskelig å velge når det kommer til kunst, for man skal liksom ikke konkurrere i det. Ja, smaken som baken, pleier kunstanmelder å si, gjør det ikke det? Jo, de gjør ofte det, pleier å starte ofte artiklene sine med det, gjerne i Morgenblad, Dagblad, alle aviser. De gjør det. Så det skal bli ordentlig spennende. Ja, vil du si noe om hva du har laget, Tore? Ja, jeg kan si litt om at jeg har som vanlig laget et aktuelt kunststykke. Ok. Og jeg kan si så mye som at det handler om han Refsdal, den journalisten som ble tatt i fange i Afghanistan. Åh, ja, fy søren. Men jeg har valgt å sette fokus på kanskje noe litt annet enn det folk trodde. Det er såpass aktuelt, ja. Ja, jeg, i hvert fall når du har muligheten til å jobbe i media, pulserende bedrift, sånn som P3 er, så har du muligheten til det. Er det litt vanskelig å bli tidløs, å lage det tidløs kunst når det er såpass aktuelt? Ja, det er nok vanskelig, men det er jo umulig å si nå om det er tidløs eller ikke. Man må jo høre på det gjennom en 5-6 års tid, så tenker man, herregud, dette holder fortsatt. Jeg vil si at jeg har laget noe mer tidløs da. Jeg har angrepet moderne teknologi. Oi, og det kan man gjøre til enhver tid. Ja, ikke til hver tid kanskje, men ikke i middelalderen. Nei, det kom, nei, men i vår tid og fremover. Da. Fremover, ja. Hvis jeg må gå en vinner nå, så er det Bjarte. Ja, okay, det er ikke noe tvil om det. Nei, riktig. Nei. Men det på grunn av at det tidløst. Ja, jeg liker tidløst. Jeg er svak for tidløst kunst. Det innrømmer jeg som anmelder. Ja, for det, særlig når man kjøper bilder, så er det deilig å ha noe tidløst. Ja, du vil jo ikke ha bilder av liksom... Et bilde av byggingen av Eiffeltårnet, for eksempel. Det, altså et fint kunstfoto av det, det vil jeg ikke ha. Du vil jo ikke ha et kunstverk av dagens avis. Nei, ikke sant? Nei, men jeg synes det greit å ha, og når jeg vet en anmelder hvor han står henne, sånn cirka, da vet jeg på en måte at da anmelder han kunsten ut fra der han står, liksom. Da vet, ja, hvis du kjenner han godt. Ja. Nå prøver du å påvirke meg veldig, igjen, ja, føler jeg. Sånn at, for det, jeg er mest svak på tidløs, men nå er først, er noe aktuelt som fenger meg, ja, da er jeg målløs. Det er jo lettere å fenge da, men noe aktuelt. Ja, det er det. For jeg har sett mye tidløst. Så nå er det Tore som ligger ute og vinner igjen. Ja. Så du liker tidløst best, men for oss så gjelder det om å få deg målløs. På et vis da. Ja, det beste altså, jeg har sett så mye tidløst, ikke sant? Mm. At jeg har sett tidløst kunst fra jeg begynte å gå. Oh, ja, ikke sant? Ja. Sånn at, du kom fra et kunstner hjem. Du. Ja. Moren min er sykepleier, så det kan man godt si. Ja, ja det er kunstner selv. Ja. Men da skal vi spille mer musikk. Det skal vi. Som Steiner pleier å si. Radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonen sted. På P3. Abstrakt. Abstrakt. Det er opp til deg å tolke. Skulptur. Hva mener han her? Jeg liker fargebruken. Humoristisk. Når jeg tørker meg bak. Kunstpost i radioresepsjonen. Velkommen til kunstduell mellom Tore og Bjarte. Jeg skal være dommer, dette gleder jeg meg til, og jeg, så vi begynner med en gang, tror jeg. Ja. Jeg velger at Tore skal begynne. Ja, det er jo som sagt et kunstverk som jeg valgte å kalle for Kamel.
Og det bare litt for å sette stemningen. Det ikke noe viktig titel sånn i forhold til kunstverket. Hva må vi vite før vi hører dette her? Det ikke så veldig mye. Jeg sa jo at det handlet om han Refsdal, han journalisten som ble tatt i fange i Afghanistan. Mm. Og så har jeg valgt å... Ja, det vel en slags kritikk av hele operasjonen hans. Synes du han har pukkel, liksom? Ikke pukkel, men han har... Nei, men jeg vil heller bare høre på det, så kan ja. Vi... Du har ikke lyst til å si hva filen heter for noe? Filen heter RR Kunst Tore Kamel. Det synes vi ikke lovende. Ikke drep meg! Jeg har så store kjaker! Jeg har så store kjaker! Kjakene mine! Åh, ja, du mener at han lagrer vann og mat og sånn i kjakene sine? Jeg mener at han har fettreserver i kjakene sine. Du valgte å angripe kjakene hans. Hvorfor det? Jeg synes, for kjakene var det som provoserte meg mest ved hele den saken, og jeg så hele pressekonferansen i går, og jeg kunne ikke slutte å tenke på kjakene hans og hva han hadde lagret der. Nei, men det kanskje det han virker provoserende på afghanere generelt, han kommer med de digre kjakene sine. Har du noen gang sett en araber med store kjaker? Det tror jeg ikke, og det derfor du trodde han var en spion. Oh, men tror du ikke det var også derfor de slapp han fri? På grunn av kjakene? Ja, at det, og du dreper det med store kjaker, så er du selv en kjake. Et gammelt taliban. Ja, et eller annet. Ja, det kan godt være. Jeg ser ikke bort fra det, for jeg synes det var litt for utrolig at de bare skulle slippe han uten å få noen løspenger eller noen ting. Bare at UD liksom skulle forhandle seg fram til det. Nei, ja, det kjøper jeg ikke. Hadde han blitt kidnappet i Sør-Amerika eller noe sånt, i Peru eller noe sånt, så hadde de antageligvis da skåret kjaken av han før de sendte han tilbake igjen. Det hadde nok det. Det er mer i de kjakene enn det vi har fått vite. Men det får vi sikkert vite i dokumentarfilmen når den kommer. Jeg håper det. Men er det kritikk av kjaker generelt anti-kjakekunst? Ja, det er jo en slags anti-kjakekunst, men det finnes jo folk med store kjaker som jeg anerkjenner mer enn han. Men de beholder seg hjemme? Ja, absolutt. Ikke på TV i hvert fall. Ikke på TV. Erbord, hva tenker du om at han, det var mye snakk om at han konverterte islam? Ja, han nektet å kommentere det. Han mente at det var personlig, men han gikk jo likevel med et palestinasjef rundt halsen selv under pressekonferansen. Så ja, jeg kritiserer det også. Ja, men jeg tenker når du står med kniven på strupen, så konverterer du til hva som helst. Ja, altså, det er det jeg altså, ja. Er helt enig. Hvis, ja, det handler om. For det er jo bare å si at jeg tror ikke noen podd lenger når jeg kommer hjem. Ja. Men det kan jo være at han ble omskjert, for eksempel, at derfor det er såpass privat. Ja, kanskje er det som er sånn. Ja, så tenker han, kult, da er jeg ute, bare sier, ja, ja, Allah, stor, den eneste sanne Gud, er jeg ute? Ja vel, ned med buksa. Det er en god grunn til at han fikk lov å slippe. Nå har vi en liten skinnflikk fra penisen din. Ja. Vær så god, bare gå, og så se hvor hyggelig du får det resten av. Og da er det en privat sak. Ja, det er det. Og da er det sant. Det er helt enig. Ja, det er en privat sak. Men takk Gud, jeg fikk beholde kjakene mine. Kjakene tok det ikke. Nei, hva skal jeg si som dommer? Jeg synes det var overraskende, det var det. Ja, det er viktig. Altså, det var en overraskende vinkling. Mm. Det er vanskelig sikkert å summere opp når du ikke har hørt kunstverket mitt, men det er ikke sikkert du vil høre det, eller? Jeg tror vi må høre ditt kunstverk også. Går det an å spille den i fortfilm, så vi blir fort ferdig med den, eller må du spille den real time? Det var bare 10 sekunder. Ja, da, okay. Oh, greit. Her kommer Bjartes kunst. Skal vi høre noe? Ja, vi skal høre noe. Jeg må bare si noe først. Dette et angrep på ny teknologi. For eksempel at... for eksempel på de nye telefonene, så er det så mye ting og utstyr at selve telefoneringen kom i bakgrunnen, synes jeg. Er det pensjonistkunst? Ønsker du større knapper eller sånt? Jeg trenger ikke større knapper, men jeg mener at de nye telefonene må fokusere på telefoni, ja, okay. Og ikke alt annet. Vær så god. La oss høre det da. 300 kroner. Ja, hallo, det er Bjarte. Ja. Det fikk deg til å tenke. Det fikk deg til å tenke. Jeg så det. Bare støy, ikke noe mening, spør du meg. Jeg vil kalle det avant-garde jazz. Ja, kall det hva du vil. Hvor fant du musikken? La oss begynne med det. Hva var de lydene? Hva var dette her for noe? Det var på mobilen min. Alt i sammen. Du har det på mobilen? Ja, så det laget på mobil. Ja. Du har laget det selv? Ja. På mobilen? Ja. Er det sant? Ja, det er jo laget... Altså, hvis du lyver nå, Bjarte? Nei, jeg lyver... Så kommer du til å bli skutt så mange ganger. Og så spør jeg dere, har du lagd dette mobilen selv? Ja. Ja. Ja, vel.
Ja, jeg kan bare tro deg på det. Ja, som ikke det siste da, som jeg sa, hallo, det er Bjarte, det var jo vanlig telefon. Ja, det var vanlig, det var greit, det har du lagt selv, det skjønner jeg. Så du kritiserer, du må være litt tydelig, du kritiserer at det at hvorfor kaller du mobiltelefoner, det så mye annet? Ja, ikke sant, det det er en spillkonsol, det en underholdningsmaskin, mens egentlig så skal det jo være en telefon. Så jeg vil ha... Det tynt, ass. Dette synes jeg var tynt. Men hvis du har laget det på telefon, skjønte det, det jo litt flott. Ja. Nei, altså, jeg synes det tynt. Jeg synes... Men samtidig så... Ja. Så kan du tolke veldig mye av den musikken. Ja. Jeg skal gi deg et tips, Bård, eller Bård, som jeg kaller det nå. Sier du Bård eller Bård? Nei, Tore... Jeg sier Bård, for jeg kjenner han såpass godt. Ja, du gjør det. Men jeg ville tatt en låt å tenke på, for da kan du også holde lytteren på pinnebenken. Vet du hva? For det akkurat det vil Steinar gjort. Ja, ikke sant? Jeg tror. Da skal vi ha en låt, og vi skal ha en riktig så... Om den bra eller dårlig, det ikke spør meg. Det Kesha TikTok. Dette Radioresepsjonen. Ja, nå skal jeg se et øyeblikk. Radioresepsjonen på P3. Ja, hvis dere som hører på har lurt gjennom sendingen om vi plukker musikken selv, så fikk dere vel svaret der. Det gjør vi ikke. Men det kunstspalten. Ja. Vi har hørt Tore Sagens kritikk av kjakene til, hva heter den igjen? Refstad, Paul Refstad, tror jeg. Ja, ikke sant? Journalisten. Mm-hmm. Vi har hørt Bjartes kritikk av at det ikke mobiltelefonen lenger, det for mye rundt der. Ja. Det for mange ting. Mm. Jeg vil si, det som, jeg vil kritisere deg for Bjarte, samtidig holder han litt rann, fordi du kritiserer mobiltelefonen for å være så mye annet enn mobiltelefonen, samtidig som du viser de unike mulighetene mobiltelefonen har med å selv lage en sang. Så du på en måte, du kritiserer sykkelen samtidig som du kommer raskest rundt hele byen. Skjønner du hva jeg mener? Ja, jeg sparker meg selv i reven. Ja, det henger ikke sammen. Nei. Men samtidig så det også litt kunst. Ikke sant? Ja, For nå begynner vi å tenke, ikke sant? Men... Jeg tenkte for lite før jeg gikk i atelieret. Ja, du gjorde det. Det som en kunstner som skal kritisere malekunsten, hvis du skjønner. Altså, du maler noe som kritiserer meg. Jeg synes det litt spesielt, men jeg enig at... Det som noe maleri, og for å kritisere hvor lite maling kan kritisere. Ja, ikke sant? Men så maler du huset ditt likevel. Ja. Ja, da, men det en annen type maling. Ja. Tore, jeg har kjent deg ganske mange år nå. Vi traff han det rett etter lille lørdag. Ja, jeg setter veldig pris på deg. Tusen. Det var ikke kjempebra det du leverte, men det var klassisk Tore-standard. Jeg kjente at dette Tore, ikke på sitt beste, men dette Tore. Mm. Så jeg, Tore, du vinner. Ja! Du overrasket dette med kjaker og se kjakene og glemme Taliban, glemme kvinneundertrykkelse, glemme pressens tilbakeholdenhet, glemme og se, kjaker! Ja, du så det. Men om ti år så vil jo han Refstad være glemt da han vil ikke ha kjaker igjen. Samme det, vi lever ikke om ti år, vi lever i nuet som person sa en gang, eller nå da, som jeg vil ikke si. Det Steinar som sa det. Steinar sa det. Det vil si at du skal skytes, Bjarte. Ja. Og du skal skytes. Og jeg skal skytes, fordi jeg klapper, og jeg klapper igjen, for jeg skal skytes uansett. Ja, og jeg hadde egentlig ikke lyst til å bli skutt, for jeg usikker på hvor vondt det Ja, det får bare stelle dere opp i kroken her, så skal jeg skyte. Hvor skyter du? Vi skyter i låret, eller romperegionen. Og da lader jeg geværet. Og så begynner jeg begynner med deg, Bård. Så kan man stramme buksa litt. Sånn, ja. Da skyter jeg deg. Det gjør vondt! Det var ikke noe gøy! Nei, altså... Hvilket du sagt frem på forhånd? Ja. Ja, så vi spilte kanskje ikke likevel? Nei, det gjorde vi ikke. Dette var det. Ja, da må vi nesten runde av, Bård, og det synes jeg du skal få lov å gjøre. Da skal jeg runde av med å si at faktisk, det har vært supertirsdag i hele dag! Yay! Du har bare ikke visst om det! Supertirsdag! Det blir ikke det samme å få vite noe, selvfølgelig. Det gjør du ikke. Men da skal vi få Coldplay med Viva La Vida. Takk for at du ikke var vikar. Jeg håper Steinar kvitter til. Det får du bare håpe. Jeg håper du tygger Tamiflu og... Katt. Ja, og steller peppen deg selv. Ja. Ha det! Ha det bra! Du hører nå en podcast fra NRK P3. Hent flere podcaster fra NRK på nettsiden nrk.no/podcast. NRK P3.